Hei sann, Malawi her. Nå hadde jeg egentlig tenkt å ordne litt sånn før neste episode, samle inn litt ting og tang. Jeg fikk tak i noe jern og greier. Men så opptaker jeg ikke noe her. Ja. Nå er det på sunn igjen nå. Det var noe sånn vanvittig svære monster. De er sikkert rett under huset. Så hør det her. Hallo? Det er litt smørlig. Dette er faktisk rett og slett litt skummelt. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg vet at det ikke er så veldig aktuelt å gå ned og hilse på det. Men vi kunne godt tenke meg å se det. Jeg er veldig usikker på hva som kan komme til å skje nå. Jeg tror det er disse her som kan brøyte seg gjennom veggen. Vi må være rett under. Nå sniker jeg. Det var skummelt. Fuck! Jeg rømmer. Hjelp! Dette kan jo ikke gå bra. Nei! Det var faktisk før jeg startet videoen, så var det tre stykker av de her. Og en ulv. Hvor de to andre forsvant, og ulven, det vet jeg ikke om. Så nå ser det ut som man ikke får lyst til med meg. Jeg tror jeg får bare ta den og synge den. Nå er hele verden der ute etter å ta meg til en tid. Og der måtte jeg... Det eneste våpen jeg hadde. Det er vel i morgen nå.
Ja, så ser han... Det ser ut som han har ødelagt hele underdelen av huset mitt, rett og slett. Det ser ut som at solen kommer. Og det er skorpion. Nå vet jeg i hvert fall hva det er som lager de her lydene, for de har jeg hørt før. Og jeg har bare holdt meg godt unna de. Vi ser hva som skjer nå når solen kommer opp. Ai, ai, ai. Jeg kan ikke tenke meg at jeg kan gjøre så mye annet enn bare stå her og vente og se litt. Her forsvinner målen ned. Nå skal det være bra. Ja, det er bare forsvant da. Det var noe godt da. Ai, ai, ai. Jeg lurer feil på... Ja, nå er det skorpion og kron. Jeg lurer feil på hva jeg kunne gjort der. Det var vildsvin. Jeg lurer litt på om jeg kunne gjort noe annerledes der. Kanskje jeg bør ha en etasje til, slett. Hvor er en creep? Oi! Hva var jeg så forgiftet med nå da? Hva var det? Hvor creeperen kommer hjem. Å, jeg... Jaha. Dette er... ja. Jeg må sjekke her. Hva er det som skjer her? Det virker som det er vannet. Men jeg ser jo ingenting da. Det er et annet i vannet her som jeg ikke ser. Det må det vel være. Dette var snålt. Der! Det var det... Ja. Jeg aner ikke hva det var. Kanskje det var et bittelite dyr, eller kanskje det var et dyr som ikke vistes på grunn av at det manglet tekstur. Sånn, ja. Tror jeg at jeg skal bare gjøre sånn. Sånn. Det er nærmest av utfordringen. Dette var en liten skummel opplevelse, ja. Det jeg tenker at skal vi se, kanskje kunne ha hjulpet. Det er vist, kanskje jeg skulle hatt en mulighet til å gå lenger opp og dermed lenger vekk fra hva disse skummelingene. Og her, jeg tror jeg lager en litt annen løsning på dette. Sånn for eksempel.
31. Sånn. Så nå må jeg vel lage en ny sånn her luke. Ikke helt happy nå, men happy allikevel, for ja, jeg er ikke glad i å overleve. Det må jo være kanskje mitt skumleste Minecraft øyeblikk. Så kommer jeg tenkt til nå. Jo, jeg skal ha en ny luke. Det var vel sånn mye skratt, ja. Kanskje jeg må stå sånn da, i forhold til det. Ja. Supert. Ja. Ja, men... jeg har kommet litt lenger her. Jeg fant 8 iron, som jeg gjorde om da til 16 støv, og smeltet det. Så holder jeg på å lage mer kull. Jeg begynte å fylle opp med cobblestone, for her ble det helt fullt. Og... hva mer? Jo, jeg fant 4 diamanter. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal gjøre med dem nå. Om jeg skal... ja, om jeg skal bruke dem, eller om jeg skal... la være å bruke dem. Rett og slett. Og hentet en del sticky essence som kan bli til gummi. Og det kan jeg kanskje... ja, jeg kan... ikke noe poeng i å spare på cobblestone. Det her er nok av... ikke med skift heller. Da får vi gjøre sånn.
Bruke jord fordi det er så mye kjappere å fjerne igjen. Ser det liksom ordentlig ut. Da. Kjærkål. Nå var det noe. Ja. Det var vel rubber. Kom med, jeg skulle lage. Sånn. Ja, og her kan jeg bruke det er litt stilig. Og en masse saplings. De kan jeg bruke da til å fyre i fønnesen. Men det går veldig kjapt unna. Det er liksom småkvister der. Og denne her kan jeg faktisk muligens også brenne. Ja. Og så kan jeg vise her. Generatoren. Nå har jeg holdt på å lage kullstøv. Jeg skal ha en del av det. Og det må jeg, da må jeg bruke vanlig kull. Jeg kan ikke bruke tjakk. Og det er da en grunn til at jeg er så glad i tjakko. Se om det går her. Det brenner ganske fort unna. Men jeg har ikke noe annet jeg kan bruke det til, så det er like greit. Vi får vekk litt ting her. De skal brenne oss. Ja, så var det denne her. Dividing wood. Der, da trengte jeg det. Det var sånn her. Da skal jeg ta en av en jern. Og en redstone. Se her. Sånn. Nå skal denne ha blitt litt bedre. Nå skal den være enda bedre til å finne ting. For å lage den siste her, så trenger jeg diamant. Så den skal jeg vente litt med, for nå er det egentlig målet mitt å ikke bruke disse her diamantene som jeg finner. I hvert fall så lite som mulig. Jeg skal få fatt i diamanter på min egne måte. Så jeg lager til litt sånn en måte å komme meg vekk fra så langt vekk fra overflaten for å gjøre sånn som mulig. Så. Bare ta av. Det var bare at det var jord jeg hadde for hånden akkurat i noen sted, så derfor. Langlegget av jord. Jeg skal ha en sånn liten plattform her. Sånn. Nei, men nå tror jeg... der borte. Ser du det? Hvordan er det med å zoome her? Nei. Det skal være mulig å zoome sett. Nei, det er... Oi, det er så mye på...
Ja, litt lyst til å se på. Jeg hadde akkurat tenkt, jeg skulle akkurat avslutte her nå, men han der tror jeg skal bli til en varulv. Der. Dette har jeg aldri sagt. Ok, nå er han en varulv. Kanskje ikke så smart, men jeg vet det at jeg har ikke lyst til å være på besøk. Så jeg tror jeg skal gjøre sånn. Der. Da kan han ikke komme seg opp stigen. Og ja. Da tror jeg bare sier tududu, og så kan vi ses igjen. Ja. Tututut.